i mitt hav mot himlens land jag skådar. Min ande säger att jag snart är där. Än är nu är natt, men morgon stjärnan bådar. Den dag då jag ska se min Jesus kär. Jag hör hur sjöarna mot skären brusar. Jag vet att där har många gått i kvav. Det som låtit sig av världens irrblåst ljusa. Och världens över tidens stora hav. Jerusalem med pärleporter klara. Med Aspis mur och gator röd av guld. Du tillflyktsort för landets köpta skara. Som prisar där sin frälsare så hyll. Nog blinkar det och lockar ifra världen. En skönare dock ljuset det sig ter. Det som Jesus tänt och som mig under färden. Mot hemmets kust den rätta kursen ger. Det ljuset vill jag följa tills i havnen. På hemmets kust jag evig bergat står. Och där så trygg i vida frälsarfavnen. Min välkomsthälsning jag av Jesus får. Jerusalem med pärleportar klara. Med Aspis mur och gator röd av guld. Du tillflyktsort för lammets köpta skara. Som prisar där sin frälsare så hyll. Som prisar där sin frälsare så hyll. Hjertelig velkommen til en liten sending fra Kristi menighet i Fredrikstad. Og det er evangelisten i menigheten du får lov å være med og lytte til i sendingen denne gangen også. Og håper at Herren velsigner deg. Jeg ber til Jesus under sendingen så den hellige ånd kan levendegjøre det som jeg ikke får sagt. Vi skal lese noen velkjente vers i 1. Peters brev, det 3. kapittel. Og fra vers 18, ja det vil si bare vers 18, i Jesu navn. For også Kristus led en gang for synder, en rettferdig for urettferdige, for å føre oss frem til Gud, han som led døden i kjødet, men ble levendegjort i ånden. Amen. For en vidunderlig tekst. Og jeg har aldri tenkt på denne teksten sånn som i dag. Det har seg slik at troen på evangeliet, det har jeg sagt mange ganger og kommer til å si det igjen og igjen, det er en Guds gave ifra Herren til frelse for hver den som påkaller ham. Det er Guds gave, evangeliet og troen på Jesus. Men så er det slik da som vi leste her at Jesus led døden i kjødet. Og det måtte han gjøre for at vi mennesker, vi er så svake i oss selv. Bibelen kaller oss for støv, lerkar, krukker som sprekker. Det gode vi får tak i, sier Romerbrevet 7. Det som jeg gjerne vil, det gode, det gjør jeg ikke. Men det onde som jeg ikke vil, det gjør jeg. Så selv om vi er kristne eller ikke kristne, så er vi dessverre skrøpelige, vanskelige mennesker mange ganger. Og det bor intet godt i noe til menneske, står det, uten det Kristus har fått gjort. Hør bare her for eksempel hva skrøpelige kristne kan befinne. Drikker, svir, løgner, skammelig ferd. Ja, remsen kan være veldig stor og radikal. Når du får høre hvordan kjødelige mennesker virkelig lever i dag. Og er det noen sak å fortelle at det er ingen vekkelse rundt omkring,
den gangen vi kristne dessverre ter oss på mange underlige måter. Men det stod, Jesus led døden i kjødet. Og det var så radikalt for meg bare for en liten tid tilbake, når jeg satt og leste det verset der. Kjære, det er jo til meg. Han led døden i kjødet, tenkte jeg. Og leste det igjen og igjen og igjen. Åh, kjødelige Herman, kjødelige tanker, kjødelige avgjørelser. Ja, det er ikke en måte på hva kjødelig vi kan bli mange ganger, selv om vi er evangelister og menighetsmedlemmer for øvrig. Men så stod det, Jesus led døden i kjødet. Halleluja. Ja, det ble så ille for meg, så jeg måtte gå til kona og spørre. Kone, sa jeg, kona mi, skylder jeg deg å be deg om tilgivelse for noen ting? Det banka nemlig i mitt hjerte. Har jeg gjort noe som stenger for den hellige hånd i mitt ekteskapet? Så ser hun på meg med store øyne, så sier hun, nei da, gutten min, sa hun. Åh, sa jeg. Og da fikk jeg det ordet igjen. Han led døden i kjødet, også på det området. Men så stod det videre da. Han ble levende gjort i ånden. Halleluja. Venner, det ble kraftkilden for meg. Han ble levende gjort i ånden. Og når du og jeg kommer til Jesus, da sier skriften, vi blir født på ny til et levende håp. Vårt navn står skrevet i livets bok, og vi får himmelen som mål. Vi blir levende gjort i ånden. Selv den hellige ånd står det, han levende gjorde Jesus fra de døde. For en underbar tekst. Derfor så skulle jeg ønske at vi blir levende gjort fra tvil, anfektelser, han døde i kjødet og ble levende gjort i ånden. Til gode gjerninger. Ja, han dø. Og så sier Jesus, vet du, nå mot avslutningen. Jeg skal sende dere talsmannen, den hellige ånd, som skal veilede dere til fulle sann. Levende gjort i ånden. Jeg må ta med et lite vitnesbyrd som jeg ble minnet om her før sendinga. Jeg var oppe i Østerdalen for noen år tilbake, og var spent på møtene, hadde forberedt meg til et møte på kvelden, fått på meg et stort, flott slips, og så en hvit skjorte, og vattenkammet håret mitt, og hatt på meg litt god spraylukt, og det verden var klar jeg var for kveldens evangelistmøte. Og det var en 12-15 stykker på møtene der oppe i Østerdalen, langt nord i Østerdalen, så roper de på meg, noen minutter før vi skulle begynne møtet. Herman, Herman, Herman! Jeg kommer nå, sa jeg. Tok kofferten og sprang opp, vet du. Nei, du må bli med i fjøset, sa kona. For kua har kalva, og kalven er død, sa hun. Dette hadde jo aldri hverken sett eller hørt før. Så hun tok tak i jakka mi og fløy opp i fjøset med meg, hun og mannen. Og der stod det fullt av folk fra før. For kua hadde kalva, og der lå kalven som en dødfødt kalv ligger, selvfølgelig. Død. Og der ble vi stående og ser på kalven alle sammen. Så sier hun, du kan ikke stå der, Herman, sa hun. Du må komme og be for kalven. Oi, tenkte jeg. Og så så jeg hvordan den kalven var da, selvfølgelig. Nyfødt kalv, og kresen som jeg er. Så dyttet hun meg inn i båsen og stengte denne lille døra. Be, sa hun. Ja, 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 sa jeg. Så lager jeg, jeg vet ikke om jeg tok på kalven en gang, venner. Men i alle fall så lager jeg handa over den. Kanskje jeg rørte litt ved den. I Jesu velsignede navn, sa jeg. Jeg glemte både kalven og alt jeg var opptatt med å begynne å be. Og der rauta kalven til og reiste seg rett opp og sto på alle fire bena. Oppstandelseskraften, den får du når du innvier deg til Jesus. Og jo mer du innvier deg til Jesus, og jo mer du tjener Jesus, jo mer får du lov å oppleve med Jesus. Gud velsigne deg. Han led døden i kjødet, men ble levende gjort i ånden. Og det må bli teksten vår. Vi må bli levende gjort i ånden. Amen. Halleluja.
natt er full, for løsning er i Jesu blod. Halleluja, at jeg får i arken bo. Halleluja, at er full, for løsning er i Jesu blod. Halleluja, at jeg får i arken bo. Vil du være med i skaren som lovpriser frelseren, da må du legge all din byrde ned for ham. Det er en pinsebær fra himlen som kan fylle sjel og sinn, om du bare vil i Kanans land gå in. Halleluja, att jag full vår lösning är i Jesu blod. Halleluja, att jag får i arken bo. Halleluja, att jag full vår lösning är i Jesu blod. Halleluja, att jag får i arken bo. Jag är glad jag känner Jesus och att Jesus känner mig. Att han har en åpen famn för den som tror. Alla skiljer regnet faller över världen törstig sker, och han fyller all vår tramp i härlighet. Halleluja, att en full förelösning är i Jesu. Halleluja, att jag får i arken bo. Halleluja, att en full förelösning är i Jesu. Halleluja, att jag får i arken bo. Du som träller under synden, det är säger i Jesu namn. Ja, han fjärna allt som binder dig på jord. Ja, han ber dig nå och komme, du kan in i landet gå. Och han hilar ber, ja, du kan fatta nå. Så bort med världens sjukdomsplager, bort med missmod, frykt och tvil. Jesus säger aldrig nej om du vill tro. Pröv och vila på Guds löfte, lägg dig helt på ordets grund. Där får du läget om och hjärtat finner ro. Halleluja, att han full vår lösning är i Jesu blod. Halleluja, att jag får i arken bo. Halleluja, att han full vår lösning är i Jesu blod. Hallelujah.